som heter Ghost of Perdition. Oh,
Tusen takk. Ja, nå vil jeg stemme om litt. Da kan jeg si om neste låten. Hvis noen føler det litt noe kjent med han, så det for eksempel noen I bandet som spilte han siste år. De to var jo med I selveste Salt og Skogen. Så han kanskje litt kjent her nede. Ja. Det så Henrik, Nesse på trommet, Jonas på gitar og Bastian. Neste låten, altså The Lotus Eater, fra et annet album av Opeth, kan jeg si. Her får vi oppleve både fin vokal av meg, mye skriking av meg. Bastian, han prøver å holde seg til det fine fortsatt. Ja, du klar? Nå han klar. Og vi begynner med litt veldig fin vokal. Dere velkommen til å synge med. Yourself.
Tack för oss.